Klimaet i Norge det endrer seg veldig raskt, akkurat som det gjør i hele verden. Men helt over en 10-20-årsperiode så merker vi ikke de helt største forskjellene, så vi vet at det blir enda litt varmere enn i dag. Men det viktigste er egentlig at vi får flere overraskelser, for klimaet har endret seg så fort nå at vi kjenner ikke egentlig det mest vanlige været i Norge sånn som det vil være nå, så vi vet ikke egentlig. Vi vet at det blir varmere. Vi vet også at alt som har med vann å gjøre, kommer til å forandre seg mye. Det vi snakker mest om er at vi får en økning av ekstremregn. De aller kraftigste regnbygene, de dagene eller kanskje 2-3 dagers perioder med mest regn, der blir det enda mer intenst. Så dersom det er en kommune som allerede er på kanten av hva man tåler av ekstremregn, så må man i hvert fall passe på. Og også da rassikring. Ofte så kommer det først regn og deretter ras, men også i den andre enden av skalaen. For når det blir varmt og kanskje i perioder også litt mindre regn, så får du mer fordamping, og da får du også mer tørke. Vi må inn på dette med tørke, for i fjor sommer 2018 så var det veldig tørt i Norge, og det kostet mange bønder dyrt. Hvordan vil dette se ut fremover? Vi regner med at sommeren 2018 den var ekstrem på veldig mange måter. Da ble det veldig varmt veldig lenge, og i tillegg veldig tørt. Det påvirket jo hele det norske landbruket. Vi håper og tror at vi ikke får en sånn sommer igjen på en stund. Men det betyr ikke at ikke vi ikke får varme og tørkeperioder. Så klart landbruket i Norge har beregnet seg inn på en viss mengde regn og en viss temperatur. Og de gjennomsnitten der, de er nå annerledes enn før. Og vi vil få tilsvarende rare situasjoner som vi hadde i år, altså hvor været og klima slo seg sammen og ga oss en veldig varm og veldig tørr sommer, som ingen egentlig hadde forventet. Tilsvarende ting vil skje videre, så klart landbruket er nødt til å planlegge og gjøre seg mer robust. Og der vil det være forskjell på hva slags landbruk man driver, eller for den delen om man er på kysten og driver med fiskerier som også vil bli påvirket, eller reindrift lengst opp i nord. Altså alle typer av bruk av norsk natur vil bli påvirket både av tørke, av endring av vekstsesongen, kanskje endring av snøsesong og snøsmelting og så videre. Dette vet kommunene selv best, men det vi vet er at det aller meste av det kommer til å bli påvirket på en eller annen måte. Når vi snakker om tørke, så kan man også snakke om brann. Og man har jo sett eksempler på veldig stygge og kostbare branner fra andre steder i verden. Hva kan man forvente seg her i Norge når det blir klimaendringer? Når det gjelder brann, så kan vi i hvert fall forvente at de forholdene vi er vant til forandrer seg. Vi har jo hatt år hvor det plutselig nesten ikke kom nedbør om vinteren. Så selv om det var kaldt, som det alltid er på vinteren, så var det ingen snø. Og da ble det også veldig tørt etter hvert, og så har man fått veldig sterke branner som man hadde på Flatanger for noen år siden, for eksempel. Tilsvarende ting kan skje andre steder. En ting jeg tenker mye på er de store hyttefeltene i Norge, hvor vi har bygd opp veldig mye verdier, altså både finansielle verdier, men også sånne rent personlige verdier som man legger inn oppi fjellet. Der har du mye tilvekst av skog. Skogen i Norge vokser veldig, veldig godt. Du har bebyggelse helt oppi skogen, og i tillegg så får du disse varme og tørre periodene som øker brannfaren. Det er et eksempel på en sånn kanskje litt uforutsett risiko, at disse hyttefeltene som vi har bygd opp, de er faktisk ganske utsatt for brann i fremtiden. Her er det mye å tenke på for en kommunepolitiker, men en ting til som går på dette. Vi snakker om tørke, vi snakker om brann og vi snakker om mat. Norge produserer ganske mye mindre mat enn det vi klarer, enn det vi trenger, så vi må importere mye mat. Hvordan ser den situasjonen ut fremover? Med tanke på at man er en kommunepolitiker og kommer i skvis av og til, fordi man gjerne vil bygge ned noe jord for å få næringsvirksomhet, boliger, veier og den type ting. Mat er et veldig godt eksempel på noe hvor vi er avhengig av forholdene i resten av verden. Og en ting man er bekymret for på verdensbasis er jo nettopp matproduksjonen. Hvor det fortsatt an å produsere mat i verden i et endret klima, men ikke nødvendigvis den samme maten på de samme stedene. Så vi må inn i en lang omstillingsperiode. Og det kan påvirke matvarepriser, det kan påvirke muligheten for å importere den maten vi er vant til Norge. Så klart det sikreste vi kan gjøre, også for å behjelpe hele situasjonen i verden, er jo å virkelig sikre den matproduksjonen vi har i Norge. Kanskje da selv om det ville vært mer økonomisk lønnsomt å gjøre noe annet med de samme landarealene, så er det en del av klimatilpassningen og sikringen vår mot klimarisiko. Det er å sørge for at vi i hvert fall dekker basisbehovene våre. Og det kanskje viktigste av det er jo nettopp mat.
Etter alt det du har sagt, så vil jeg jo si at det er et ganske stort ansvar som hviler på de som både stiller til valg på kommunestyrene, og de som sitter der, og de som jobber med fagkunnskap i kommunene. Hvis du stod på en liste for å bli valgt ved høstens valg, hva ville du ha tenkt var lurt å forberede seg på, eller å kunne? Så verden er midt oppe i en av de største omstillingene som vi har sett i nyere historisk tid. Så alle som styrer i dag, om det er altså fra verdensbasis og ned til lokalplan og kommunene og bedrifter, har et kjempeansvar for å sørge for at vi kommer oss gjennom dette på en god måte. Det hviler også på kommunepolitikere. Så klart, alle kommunepolitikere må lese seg opp på det som skjer internasjonalt, både klimamessig, men også hvordan verden tilpasser seg klimaendringene. For alt av internasjonal klimapolitikk kommer også til å påvirke kommunene i Norge. Men så er det viktig å si at kommunepolitikerne sitter jo også på nesten den viktigste kunnskapen av alle, nemlig hvor man er mest sårbare i hver kommune. Jeg kan sitte som klimaforsker og si noe om hva som skjer med vær i Norge som helhet. Så kan rikspolitikerne sitte og si noe om hva som skal skje med skatte- og avgiftsnivået i Norge eller andre virkemidler. Men hvordan det påvirker folk og næringsliv i hver enkelt kommune, det er det bare kommunepolitikerne som vet, og den kunnskapen den har de allerede. Så de er veldig langt på vei, og de er kanskje de aller viktigste personene i å få denne omstillingen til å gå glatt og godt.